Det er min første gang her. Min andre. Og de resultatene er veldig ville. Ja. Og veldig flinke. Og veldig. Så vil de prate med oss veldig mye. Så da bruker vi Google Translate. Ja. Funker det? Ja. Jeg skal inn i hall. Gå inn i hall. Bare stå her på kanten, og så ser jeg hvor dere skal konkurrere i morgen. Men jeg kan ikke se for meg at dette liksom er en ergehall. Nei. Det kan ikke. Det er bare så fotballspillere her, og vi er idrettsspillere. Nei. Norway. Vi har fans. Det er ganske spennende. Det er jo litt annerledes, men det er mange deler av Russland som er litt annerledes enn Norge, men her i Murmansk så er det jo ganske lik. Ja, hvordan det er ute, at det er ganske masse sne og sånn der. Sånn det er hjemme. Hvordan klimaet. Jeg synes de får det veldig masse igjen for det de opplever. Reiser rundt. Jeg tror de, ja. De blir å ha det med seg resten av livet. I Norge så har de hårtoppene sine litt her bakken. Bestemortopp. Ja, bestemortopp heter det. Mens i Russland så har de litt mer oppå her. Mitt barn har da fått beskjed om at hun har for langt hår, så vi må kule. Men mora er litt sånn uvillig. Har ikke så lyst til det. Er det Murmansk-toppen? Nei, ikke helt. Og så får vi også se hvordan disiplinen her i Russland egentlig er enn det i Norge. Ja, disiplinen er det forskjell. Hvor mye strengere de er her enn de er i Norge. Ja, det er mye forskjell på disiplinen. Så vi opplever egentlig litt av hvert. Mm. Og for oss to som også er trenere for andre mindre jenter, så er jo det også ganske god og nyttig informasjon til. Det er sikkert ikke om больше у тебя мульт, тем ты тоже можешь стать лучше. Они, во-первых, получают соревновательный опыт, во-вторых, они как бы получают стремление, наверное, к чему-то больше, чем есть на норвежском уровне. Hver dag på det, så da må vi liksom vise at vi faktisk har øvd.